Velkommen til et nytt fotballmagasin. Vi befinner oss på Sandefjords nye arena. Det ikke her første hjemmekampen går i år, men det ikke så veldig lenge til. Men serieåpningen, Anders Hasle, den ble ikke helt sånn som vi hadde ønsket. Nei, det var en veldig, veldig skuffende forestilling inne på Ullevål mot Lyn. Altså, jeg hadde håpet at Sandefjord skulle ta sin første seier på 8 kamper. Sandefjord har aldri vunnet en eneste fotballkamp, aldri tatt noe poeng på Ullevål. Og jeg trodde virkelig at de skulle ta et poeng denne gangen her, men de hadde ikke sjans i havet. Vi var faktisk optimistiske etter at vi har sett en del av treningskampene tidligere i år. Ja, og da var det noe helt annet. Denne gangen så gjorde ikke spillerne det de pleier å gjøre. På midtbanen så ble det spilt veldig mye på tvers i stedet for i lengderetning. Planen til Thor Todesen og Kasio Kolowski, den var at de skulle presse høyt, ha være aggressive, men i stedet for å gå 2 skritt fram, så gikk spillerne alt for ofte 2 skritt tilbake, og så flytter man hele spillet inn på sin egen banehalvdel, og det dumt når man skal være aggressive. Da det dumt å måtte halse etter en ball. Og hvis man først skal halse etter ballen, da må det virkelig løpes og ikke jogges. Det så var noe sirupsaktig og treikt over Sandefjord. Tor, hvordan rister dere av dere den kampen som var på søndag? Mentalt så er det litt ansvar til hver enkelt, samtidig som vi prøver å oppsummere og konkludere ganske fort etterpå da, på mandag morgen. Og så må vi bearbeide de bildene vi har fra kampen litt og kjøre en mer sånn taktisk gjennomgang litt senere i uka inn mot neste kamp, og det har vi gjort på torsdag. I dag er det torsdag, og nå er det Ålesund som gjelder, og hva vet vi om de egentlig? De vet jo vel ikke så mye om fra de senere sesongene når det gjelder innbyrdes oppgjør. Jeg vet jo at SF har hatt noen tøffe kamper med de før jeg kom til klubben, men det eneste jeg har vært med å spille mot dem med SF, det var på La Manga i fjor faktisk. Men de er jo ikke så veldig vanskelig lest sånn formasjons- og spillestilsmessig. Vi vet hvordan de opptrer, og vi har også hentet inn... Vi har hatt spioner på kampene deres, så vi har litt data på dem også. Tor, positiv innhopp i annen omgang av et par mann, og jeg vet at ikke du røper laget, men tenker du litt på å forandre fra oppstillingen fra sist? Ja, det viktigste å forandre på, det er inngangen til kampen og hvordan vi forholder oss til den som lag. Og dessverre så tror jeg nok det kommer til å bli sånn i fremtiden også, at vi er nødt til å lære underveis her. Vi skulle gjerne vært mye smartere i denne første kampen, men sånn er det ikke alltid at du får det til. Og nå i ettertid så er det ikke vanskelig å se hva som gikk gærent, og det tror jeg hele gruppa nå har veldig klart for seg. Så jeg forventer en helt annen opptreden av laget, uansett hvem som spiller. Jeg ser ikke bort fra at det kan bli noen andre som spiller også, men for meg så er det ikke det som er poenget. Og det er heller ikke sånn at vi får en bedre kamp mot Ålesund hvis vi starter med et par av de som kom inn på. Så enkelt er ikke fotball i mitt huvud i hvert fall. Så det dreier seg mye mer om hva vi forventer av de som faktisk går ut på der. Og der tror jeg vi skal få se noe annet, for de gjennomgangene vi har hatt der har vært rimelig svart-hvitt. Der er det veldig klart hva som er dårlig og hva som må gjøres på en helt annen måte neste gang. Noen falt fra i førsteelveren fra i fjor, Anders, mens andre har kommet til å si litt om debutantene. Ja, altså vi så jo 3 av dem nå på Ullevål mot Lyn. Vi så Sampo Koskinen på høyre bek. Vi så Martin Jensen på venstre bek. Og så Brima Sona, han kom inn som innbytter på midtbanen. Sampo Koskinen, veldig, veldig positivt da han kom til klubben. Hadde ingen god kamp nå. Han er involvert i begge straffene. Det er soleklart den første, og jeg synes også den andre var rimelig grei. Litt klønete opptreden av Sampo Koskinen der. Ellers så tror jeg nok at han kommer til å bli en verdifull bek. Han var nok bare uheldig. Han har stor løpskraft, veldig stor vilje. Finsk sisu på sitt aller beste. Martin Jensen, veldig rutinert spiller fra Esbjerg i Danmark, har nesten 300 kamper i toppserien der borte. Han har vært en tilvekst, han er bedre enn kapteinen i fjor, Tom Kristoffersen. Men Martin Jensen hadde heller ingen veldig stor kamp på Ullevål. Litt skuffende innsats av Martin Jensen også. Men han er en offensiv type som kommer på løp og som har en relativt presis innleggsfot, selv om servene hans var for dårlig på Ullevål. Så har vi Ebrima Sona, som jo imponerte i 6-1-kampen mot Odd på Kjøllingbanen. Så ikke så mye av det denne gangen, nå som det var alvor. Er litt mer usikker på hva som bor i gutten. Vi har sett at det er mye talent i, men han er ung.
Og jeg tror nok at når Mikael Andersson er fresh, så vil Mikael Andersson ta tilbake den plassen, fordi han skaper en annen balanse og rytme i laget. Siste nykommeren som vel kan gjøre seg forhåpninger om mye spilletid, eller i hvert fall noe spilletid, er Jan Frode Nordnes. Han ble jo hentet inn som venstre bekk, men da Martin Jensen kom, så blir han annet alternativ, selv om han har masse rutiner fra Odd og Strømsgodset. Og Jan Frode Nordnes er nå blitt en slags all-round-spiller i bekkerekka, og kan vikariere på i hvert fall begge midtstopperplassene og venstre bekken. Mm. Apropos Martin Jensen, vi har spurt om det er deilig å være dansk i Norge. Ja, inntil videre har det vært deilig. Det har vært noen behagelige mennesker og en deilig klubb å komme til, så jo, det har vært deilig å være dansker. Og så har det også vært sånn at du har debutert i norsk eliteserie, og hvordan var den opplevelsen for deg? Jamen, det var en god opplevelse. Udover resultatet, så var det som jeg hadde forventet. Man kan si, selve kampen var måske ikke det nivå som man er vant til i Norge, og Så jeg ser frem til det neste kamp. Du, hva den største forskjellen på dansk og norsk fotball, synes du? Inntil videre har det helt klart vært den fysiske styrke, spesielt i trening, synes jeg, hvor det er en klar forskjell på treningsmentaliteten. Der har det vært det fysiske, der har vært den største fordel. Som vi var inne på innledningsvis, så befinner vi oss altså på Sandefjords nye storstue. Vi har tatt praten med mannen bak det nye arenanavnet. Erik Sandtrø, kan ikke du først og fremst fortelle oss hvordan man uttaler navnet på denne arenaen? Jeg kan prøve i hvert fall. Komplett NO Arena er det litt knotete, men korrekte navnet. Du Erik, det er vel sånn at man må ha et ganske stort fotballhjerte for å gjøre det dere har gjort nå, nemlig å kjøpe arenanavnet? Jeg vet ikke. Vi tror jo det da, men samtidig så skal vi forsvare at det er kommersielt det her også da. Så jeg tror du er inne på noe i hvert fall. Når du snakker om kommersielt, hvor viktig er det for dere da å få navnet deres ut på en idrettsarena? Det er et godt spørsmål. Vi sa jo egentlig nei. Vi skulle ikke gjøre det her. Når vi har valgt å gjøre det, så er det både av hensyn til de ansatte, som vi tror får en stolthet av å bli identifisert med et bra lag. Det er for å rekruttere folk. Og ikke minst så håper vi at en del kunder ser det her da. Og så håper vi at vi skal bidra til at samfunnsfotball fortsatt får suksess. Du stilte en betingelse til Øystein Ulsnes, og den så jeg på mobiltelefonen og innfritt. Fortell om det. Nei, jeg sa at det var kanskje litt drøyt å betale 15 millioner uten å få vafler en gang på kjøpet, så nå er det skriftlig at vafler for meg er inkludert i prisen, da. Så da er jeg lykkelig. Hva synes du om det nye stadionnavnet? Komplett NO Arena er ikke noe sexy navn. Jeg synes ikke det. Jeg synes ikke engang det er et veldig godt navn på en stadion. Men 15 millioner kroner er mye penger. Selvfølgelig er det det, og jeg skjønner lett at Komplett vil ha navnet sitt på en arena når de har en filosofi bak det. Altså, enten det gjelder å skaffe nye medarbeidere til Sandefjord, eller å få Virak rundt sitt eget navn og sånt, så er det klart jeg skjønner det. Men jeg skulle jo gjerne hatt et annet navn, altså noe som Valfangerstadion eller Jotunheimen eller altså et eller annet. Mange forslag som er bedre enn Komplett NO Arena, men det er ikke så dårlig. Nå har du sjansen, Anders, etter at kontraktstida løper ut med navnet. Da kan du ta det. Jeg har ikke 15 millioner. Erik sier at han har et stort fotballhjerte. En annen som har et stort fotballhjerte er Per Tveit, og nå skal det handle om kjerka for fotball. Vi har startet noe vi kaller Før kampen, som er et arrangement i peisestua i Bugården kirke, som ligger i nærheten av Storstadion. Og der møtes vi to timer før Sandefjords hjemmekamper, og spiser vafler og drikker kaffe og treffer interessante folk. Så det har blitt en veldig ordentlig greie. I våren 07, så har vi først Erik Kristiansen, så kommer en ikke ukjent Åge Hareide, og så kommer Rune Bratseth når Rosenborg kommer, så kommer Jostein Flo med Strømsgodset, og så kommer Jan Åge Fjørtoft med Lillestrøm. Det er utrolig hyggelig om folk som ellers ikke går i kjerka, og som går på fotball, kommer på de vaffeltreffene våre. Da håper jeg at det blir fullt opp i kjerka til Per når Erik Kristiansen kommer på besøk på søndag.
Men nå skal det altså handle litt om Ålesund. Det nemlig de vi møter klokka 18 på stadion på søndag. Anders, hva må vi forvente nå av den kampen? Det jeg forventer i hvert fall at Sandefjord viser en helt annen holdning eller en intensitet enn de gjorde på Ullevål. De kan ikke fly rundt og jogge. Altså det enkleste på fotballbanen, jeg har sagt det før, det å løpe, og jeg kan ikke skjønne at det skal være så vanskelig å flytte beina raskere enn de gjorde der. Ålesund nedrykkstippa. De har vært i Eliteserien to ganger før og rykket ned hver gang, og jeg tror de kommer til å gjøre det i år også. Men hvis Ålesund slår Sandefjord, det er faktisk den første skjebnekampen, og det veldig tidlig å få en skjebnekamp etter to runder. Ja, det vil jeg påstå. Jeg forventer at Sandefjord bytter ut noe på laget. Jeg vil gjort noe på midtbanen. Jeg er ikke helt fornøyd med måten Hapala opptrådde på, selv om han løper mye. Og jeg tror at Ålesund kommer til å gå i døden for i minimum å få ett poeng på dette her. Med Tor Hogne Aari på topp og to meter, så skal de derfor lufta seg Birger Madsen i midtforsvaret i hvert fall. Nå er det sånn at jeg stoler såpass på Tor Todesen at han er kampklar på søndag. Men så er det spørsmålet da, er Øystein Ulsnes og kompani klare til å ta imot 6000 tilskuere på søndag? Akkurat når vi står her i dag så ser det jo ikke akkurat så veldig klart ut. Skulle vi spilt kamp klokka 1800 i dag, så hadde det blitt vanskelig. Det har vi ikke fått det til, rett og slett. Men nå er det jo sånn i teaterverdenen og underholdningsverdenen som vi driver med, så det er ikke for sent. For det er for sent. Og 16.30. Hvis ikke ting er klart da sliter vi. Men frem til 16.30 søndag så er det ganske mange timer. Så er det veldig god tro på at stadion her skal ligge innbydende for Ålesund-spillerne og våre egne spillere ute på matta. Pluss at publikum, sponsorer og media skal bli varetatt på best mulig måte. Tommy Knarvik, hvordan har dere forberedt dere nå til kamp på søndag? Nei, nå vi har litt å revansjere nå. Så det er viktig nå at vi får en par gode treningsdager nå og få skikkelig fokusert på kampen på søndag og være skikkelig klar til den. Du, hvordan rister dere av dere et sånn nederlag som var på søndag mot Lyn? Nei, vi må bare prøve å ta litt positive ting også av den kampen, for det var jo litt positive ting selv om vi gikk på en liten smell der. Så andre gangen var veldig positive for våre sider, og vi får prøve å fortsette litt i den samme trenden. Vi gleder oss i hvert fall til å møte alle dere på stadion klokka 18 på søndag. Møt opp og støtt guttene, så ses vi neste uke. Ha det bra.